sykt nice! Takk, mann. Vi fikste kampen til Helga lett! Ja, jeg kan ikke tro vi tappte sist gang. Ærlig, det er så sykt jevnt. Men du skal nå i kveld. Ja, jeg skal faktisk se film med Emilie. Legit? Nei, jeg kødda. Jeg har egentlig ikke noen planer i kveld. Joiner du å finne på noe? Ja, hvis vi kan henge oss til deg. Nei, det funker det. Du kunne jo gjerne være Simon da. Simon? Ja, jeg vet ikke om det er vits. Jeg tror han henger med damen sin eller noe sånt. Ja, stemmer. Jeg så du var sammen på SnapMap. Eskil da? Han finner jo aldri på noe. Ja, jeg kan se deg mening. To sek. Eit, men da stikker vi hjem til meg, og så ser vi om han joiner senere. Ja, det var bare